Ja, sørpingen har blitt Vålerenga-gutt. Hvordan er det? Nei, det tror jeg blir kjempemoro. Jeg gleder meg veldig. Ja, som sagt, sørpingen har vel ikke blitt Oslo-gutt. Det kommer nok aldri til å skje, tror jeg. Men jeg skal spille for Vålerenga, og det gleder jeg meg veldig mye til. Og gleder meg til å kjempe i toppen av norsk hockey igjen. Det er en stor grunn til at jeg vil spille for Vålerenga. Det er at alle forventer at de skal spille i toppen hvert år, og det vil jeg være med på. Så nok en gang, jeg gleder meg utrolig mye til august kan ikke komme fort nok, for å si det sånn. Jeg vil jo si at det var kanskje mange som hadde avskrevet da, når de ikke fikk kontakt med Sparta og ikke kom med på første divisjon og sånn, men den gang ei, du kom tilbake. Ja, det var vel sikkert mange som gjorde det, tenker jeg. Og da går det en liten fane i meg, og da har jeg lagt ned den sommeren her, da har jeg lagt ned utrolig mye jobb, gått ned masse kilo, hatt fokus på rett ting, og det har gitt utdeling, så nei, at folk ikke har tro på meg, det gir meg tenning, så jeg gleder meg. Sjukkastligan, Vålerenga, storklubb, mektige Jordal-fri. Hva tenker du når på en måte Myhrvold tok kontakt? Nei, det er jo når Myhrvold sendte melding, så var det vel bare å ta opp hansken egentlig og gjøre jobben. Så da ble jobben gjort fra dag én, og det er bare å se rundt seg her. Det er jo Norges fineste hall. Jeg skal spille til vinteren, så ja, når Myhrvold sendte melding, så var det bare å hive seg rundt og begynne å gjøre jobben. Og angre ikke et sekund, og ja, det blir moro. Nok en gang. August kan ikke komme fort nok. Du er jo kjent med de fleste. Det er merkelig på din røffe spillestil, men det passer kanskje Vålerenga bra? Ja, det er vel de har vel ikke vært sånn veldig tunge de siste årene, kanskje. Så det er vel det jeg vil bidra med, da. Tyngde og pondus og gjøre det her til våres fort, da. Det skal gjøre vondt å komme til Jordal-Landfri. Det er ingen som skal komme hit og tro de er sjefer. Her er det vi som bestemmer. Og det er vel det jeg skal bidra med. Som sagt, litt pondus og trøkk og sånne tingen. Og jeg håper det er noen spillere ute i Fjordkraftligaen som skjelver litt nå når jeg er tilbake, så jeg gleder meg sinnssykt mye, og det blir moro.